Lisa Tønne og Siri Bonde Tusvik, velkommen hit. Tusen hjertelig takk. Eller, du må jo nesten ønske velkommen, Lisa, for det her vi faktisk hjemme hos deg. Jeg og Bingo skal ønske velkommen. Da vil vi bare si hjertelig velkommen hjem til oss. Hjertelig Bingo, det var koselig for å være med. Men jenter, hva driver dere med om dagen? Fortell litt hva dere gjør. Vi spiller her da i tak og show, vi. Vi har show på latter, det kjempegøy. Ja. Vi koser oss med Tusvik og Tønne oppdragelsesreise på latter. Vi selger altså så mye billetter nå at vi vurderer å spille over jul. Så nå kan du gi julepresang til folk. Det er en perfekt julepresang da, å få opplevelse, ikke sant? I stedet for å bare få ting. For vi nesten alle i dette land har jo det meste. Jeg synes dere litt sånn knall og tått. Dere det? Ja, vi knall og tått. Vi jo utfyller hverandres setninger og lar den andre få lov til å være seg selv. Så vi viktig. Ja, det viktig. Ellers så blir det veldig slitsomt. Det jo det som deilig også. Og da blir det også så mye bedre produkt på scenen og i podcast, når den andre får lov til å både være et bra menneske og et rassmenneske. Og likevel få lov til å være med i gruppa. Men hvem av dere sjefen? Jeg elevrådslederen, jeg ikke sjefen, men jeg elevrådslederen, så vi har vel, Martin vel sjefen, det han igjen, han min mann. Han litt sjefete, eller han kommer med sånne, nå synes jeg dere kanskje bør tenke litt rann på, og da tenker vi veldig på det med en gang. Selv om du kanskje gir uttrykk for at det litt irriterende når han sier det, så hører vi alltid på han. Hører alltid på han, men jeg elevrådslederen, Lisa Zoom-ansvarlig, altså sosiale medieransvarlig, hun har kontroll på Facebook-siden vår, og svarer folk. Og har fått skryt faktisk av sjefen denne uka, det har jeg glemt å fortelle. Er det sant? Men sjefen, Martin altså, ja. Har skryt av deg og sagt at du svarer godt. For han er inne og ser! Han er inne og ser. Hæ? Så Lisa sjefen på sosiale medier, jeg sjefen, sånn org-sjefen. Men hender det at dere ikke blir enige, eller at dere liksom rett og slett flyr i strupen på hverandre? Gjerne sånn en uke før premiere. Begge gangene det har vært på samme tidspunkt, før show. Så har vi en sånn. Og så det så gøy å se hvordan da vi hadde begge gangene en tredje person i rommet som kjenner altså så hardt på den dårlige stemningen, for da det dårlig stemning, og vi blir bare kjempekalle mot hverandre og straffer og sånn uten at, men veldig rolig og veldig avbalansert begge to, bare ond, ikke rasende. Og så litt sånn, og så rolig igjen, og da se den tredje personen, hvordan den reagerer på en sånn type stemning, det ganske interessant. Hvordan det å stå på scenen hvis alt rundt dere ikke bra? Sånn jeg tenker privatplan, kjærlighetssorg, fyllesjuk. Vi har jo absolutt stått i den situasjonen. Det. Vi hadde oppkjøring til show når ting var litt traurig. Rufset i kantene, hjemme. Men da det jo helt vidunderlig nettopp å ha det mennesket da sammen med seg, som at vi, da rommer man det også. Så finner man en løsning på det også. Ja. Og da kan det jo nesten bli som et lite avbrekk, heller enn at det blir masete. For det var så flott for å få lov til å sitere Gro Harlem Brundtland. For det føler du, jeg og Gro, at dere at samme type. På noen ting da, på den ene tingen der. Hvor hun sier det at når ting var helt grusomt og vanskelig hjemme, så det ikke sånn at du på en måte hjernen slutter ikke å virke likevel. Og det merket jeg altså. Tanken er der. Ja. Men så det følelsesmessige sorgen ligger der. Ja. Og det var det jo, men allikevel så var det deilig egentlig da å få lov til å jobbe, og få lov til å holde på med noe annet da, underveis. Men det fredag i dag, jenter. Ja. Hva gjør dere i helgen? Vi jobber jo annet enn show. Ja, da det show. Da det ikke noe annet, nesten ikke noe annet. Altså, da henger vi med familie på dagen, og gjør... Du i hagen. Jeg i hagen. Ja. Skal du pynte til jul da? Pynte til jul. Ja, så får så julestemning. Det kommer snikende nå i oktober, da blir det så god julestemning. Det begynner å bli mørkt ute. Du kjenner liksom at jordmor Mattia jobber seg opp gjennom livmoren og opp i kroppen din. Men fest da, jenter, har dere aldri tid til det? Vi var på fest for noen uker siden i Trondheim. Og hadde det så koselig, dansa så hardt at han lille franske studenten som prøvde å spørre «What's your names?» Ja.
Vi sa bare, nei. Bare, ikke snakkes, vi tobarnsmødre og har dårlig tid. Vi skal danse tre Beyoncé-danser til, så må vi gå hjem og legge oss før vi klapper sammen I fjeset. Og vi hadde så dårlig tid på å feste. Ja. Vi bare... Nå danser vi, ikke snakk til oss. Det det som gøy med å være småbarnsmor, at når du da plutselig på fest uten bys, og så vet du at du skal hjem og være så skjev og ødelagt, men jeg jo skjev alltid, så for meg ikke det så... Nei, du ble egentlig rett. Du jeg ble plutselig bare, oi, nå har mamma drikket seg rett, sier ungene da. Jeg sier nå mamma koset seg med sprit. Ja, ja. Det nettopp det. Så derfor så var det jo litt slitsomt faktisk å komme. Vi ødela hele uka, men det var det verdt. Og ja. Da koset vi oss så mye. Der vi veldig forskjellige på festing. Helt til siste Beyoncé-dans, da vi ganske like. Da vi helt men, på linje. På vei dit vi helt forskjellige. Ja, da snakker vi nesten ikke sammen. Nei, for det to forskjellige måter å ruse seg på. Altså sånn, for å komme opp til Beyoncé-dansen. Ja. Lisa drikker bare GT, altså. Så jeg kommer jo til Beyoncé-dansen litt før deg. Ja, men altså, og du kommer også til Beyoncé-dansen sånn. Ja. Altså, sprit kommer jo veldig overraskende. Ja, ja. Du sitter mens, sånn helt vanlig til plutselig du bare... ja, mens ølboks som jeg fikk, ja. Da smyger du deg rolig borte. Altså, jeg ble full av fis bare av å se på alle den ølen du drakk. Ja. Så tenkte jeg bare, å fy faen, nå hadde jeg vært så dårlig I magen. Du kunne bare festa en tråd til foten min, så hadde jeg bare... lettet. Som en luftballong. Hengt opp under taket der og sagt, få meg ned! Ja, det hadde vi ikke gjort, for det var gøy. Ja. Kleineste fyllehistorie. Du har jo masse. Du har mensa på skulderen til en TV-sjef, blant annet I et spansk bryllup. Det klein, altså. Det kleint, det vil jeg si kleint. Altså, jeg plutselig fikk så veldig menstruasjon akkurat når vi skulle gå hjem. Og så blør du gjennom I en kjempefint jakke som jeg har gitt deg, eller bukse eller sånt. Ja. En bukse. Ja. Blør gjennom I buksa. Skal sjekke om du har blødd gjennom. Skal snike deg forbi et helt bord, tar TV-sjef på skulderen, etterlater mensblod på skulderen. Altså, da det god stemning I gruppa. Når, det derfor vi lager podcast, fordi hvor skal man ellers fortelle om denne dette. Historien? Så det flaut. Nei, men det som var, jeg var så redd for om det kom veldig mye merker, så at han syntes det var så rart at jeg drev hele tiden sånn og snek rundt han etterpå, sånn, ja, har du det hyggelig da? Åh, ja, vi skal gå hjem nå, vi. Ja, ja, ikke sant? Uten at jeg stemmer å se bare på skulder, for å se, det mensblod på skulder? Ja, men altså, TV-sjefer, de fortjener mensblod på skulderen. Ikke bare på skulderen. Nei, enig, I fjeset. Ja. Beste tips mot fyllesjuken? Jeg tenker at man må bare være fyllesjuk. Ja, altså, man må ikke legge seg på stigende rus, da. Det jo jækla dumt, ikke sant? Når du har dårlig fyllekondis, så sier du, Og så drikker du 10 på 3. Da blir du fyllesjuk. Du må kjenne, nå jeg så drita, at denne drittigheten kan jeg fly på resten av kvelden. Det ikke lurt å spise noe? Jo, og så drikke vann. Hvor bra kan egentlig sex I fylla bli? Det kan jo. Kan ikke det bli ganske bra? Fyllesex, nei. Det aldri bra. Det jo så hardt og vondt. Du jo helt hoven I tissen mange dager etterpå. Men tenker du på kjærestefyllesex nå? Eller? Nei, tenker du på kjærestefyllesex? Hva I huleste? Skal du ligge med kjæresten din når du drittet? Hva faen det gått for da? Nei, kanskje det plutselig... Det dummeste jeg har vært I hele mitt liv. Hvis du ble sånn fyllekopp? Det ikke noe... Ja, det blir du jo dagen etter. Å ja, da det aller beste. Hvis du fyllekåt... Når du svingstang og skjev I fjeset på vei ned fortelling. Ja, kan man det ikke heller. Waste, jo, men, nei, det ikke waste hvis det med kjæresten din. Hvis du venter på å bli edru, at du kjenner at jeg flyr fortsatt, nei. Så kan du si sånn, kan du ligge litt med meg? Bare men one night stands så dårlig. Men jeg tenker at det lurt, fordi det eneste måten å få ligget på I Norge. Fordi nordmenn, og særlig da voksne menn og mye kvinner, de må gå på fylla for å tørre. De må jo begynne å sjekke klokka 3, og da det one night stand. Og da synes jeg at man må liksom stå, altså jeg har I hvert fall stått I veldig mye dårlig ligg, og jeg synes jo det egentlig bare gøy, på en måte. Fordi nå, når jeg har ikke kjæreste... Ikke gøy for tissen. Jo, nei, ikke gøy for tissen, men det gøy I ettertid, fordi når du da har deg kjæreste, og har fått barn, og du skal være sammen med han resten av livet, så kan du tenke... Så kan du gå tilbake... Til mange dårlige ligg der og tenker, å fy faen, jeg glad jeg bor sammen med han her, og ikke alt det ræle bak der. Mm. Altså, det viktig å bygge seg opp en ræl av bank av dårlige ligg, hvis du skal ende I et langt ekteskap, tenker jeg da. Men vær litt forsiktig der, tenker jeg sånn, når vi oppfordrer til masse ligging, så må man også huske på at fikk gir livmoralskreft. Så da må man bruke kondom. Åh, det kjedelig. Og det kjedelig, ikke sant? Så det litt kjedelig. Men da kan du tenke, når du skal ha et revva ligge I fylla, så ikke gidd å få livmoralskreft på det ligget.
Da må du heller bruke kondom, fordi det ligget skal være ræva uansett. Om det da er et ræva ligg med denne lyden, så må det være greit. Ja, det blir jo ræva uansett, så sånn sett så er det greit. Kjør på med regnfrakk. Tre det over pungen også. Ja, jeg, den er sånn møkkete. Gjerne hele fyren. Ja. Hva er det første dere tenker på dagen der på? Åh, jeg synes det er så deilig. Akkurat når jeg våkner, så tenker jeg sånn, åh, så deilig, jeg ligger her i min egen seng, åh, jeg er fri hele dagen. Og så får jeg sånn, når jeg husker hva jeg har gjort dagen til. Jeg har fått et tips av en politiker om at hvis det melder seg fyllangst, så må du inn og tenke, ble jeg tatt i toeren? Nei? Ok, da er ingen grunn til å ha fyllangst. Det er veldig god regel, ja. Altså hvis du liksom har dratt det så langt at du har blitt med noen hjem og virkelig kjørt full fest i bakken, da kan du ha fyllangst. Men ellers så trenger du ikke ha fyllangst for noen ting, sier du. Hva hvis du har tatt noen i toeren da? Da bør du ha litt fyllangst. Ja, tror du ikke det? Jo. Hva er det jeg har glemt å spørre dere om, jenter? Du har glemt å spørre oss om, hva heter det, guilty pleasure? Jeg har jo, jeg har mange, men jeg har jo den der Dragostatin Thai. Ja, den har vi begge. Altså, men det går nesten av og til for sakte. Ja, den har blitt for trær. Og så har jeg jo også en del Marcus og Martinius nå. Har du det? Ja, som jeg må plutselig høre på, fordi Jenny... Alekke-lekke! Ja, alekke-lekke, for eksempel. Mm. Den liker jeg. Ja, men liker du... Jeg kjører slalom, alt av mellom snødekte tre, jeg kjører slalom, helt til solen går ned, jeg kjører slalom. Ja, jeg synes også elektrisk. Også. Fredrik Alas. Elektrik eller elektrisk? Vi har jo med både Fredrik Alas og Marcus og Martinus. Vi er Marcus og Martinus i showet vårt. Det er noe av det morsomste jeg vet om. Mm-hmm. Når de, hva for hva er det, to små gutter? Jeg elsker to små gutter. Så det er det du glemte, er noe annet du har glemt? Jeg tror jeg har glemt å si at dem som ikke har vært på latter og sett showet ditt, deres, bør jo i hvert fall gjøre det. Ja, showet ditt, hører du? Ja. Skal ned og se showet ditt? Men jeg lever hos lederen. Du får lov som vara å være med de gangene jeg er syk. Ja, vet du. Tusen takk for pressen, jenter. Bare hyggelig. Det var koselig å være på en fredag sammen med deg. Ja, du, jeg kom på en låt til. Hva da? No hashish, no amfetamin. Cocaine will blow your brain. Dr. Alba! Og jeg liker altså, det med bobler, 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 Admiral P. Med bobler. Ja, men han er jo veldig gøy, han. Ja, men det er altså, det er ikke lov. Du har en engel, en engel, en engel. Jeg vil ikke ha den negativitet. Og vi har koset oss med den. Slutt med deg, nå er vi ferdig. Ja, nå må vi legge på. Nå må vi gå på fest. Legge på deg. Gå på fest!